Han jobber jo ekstremt mye. Nei. Så nå for tiden så legger jeg meg Jeg står opp alene og legger meg alene. Men uh, når er det han kommer inn på jobb? I den perioden her så er det 11-12-1. 11-12-1?! Mm. Sånn som det er nå, er Sånn vil jeg ikke ha det. Ja. Er det dette som er vår hverdag, så gidder jeg ikke det. Fordi det er, det er akkurat det jeg frykter med sånne karrieregutter. da. Mm. At de bare jobber. Det er veldig fint med Sara og Martine som tør å å stille litt kritiske spørsmål så så at jeg har tenkt på på alle de tingene man man bør tenke på, da, når skal skal gå inn i et ekteskap hvis vi skal fortsette å være gift så er Det ganske mange ting man bør tenke på Men Det trengtes Det det vil en nok kunne gjøre, men samtidig så må det jo ikke bli fake heller. Nei. Altså, det kan ikke bli sånn at jeg gjør det bare for å bli sånn. Nei, nei. Når det er det som blir utfordringen, mm. hvor mye må jeg ofre, og hvor mye syns jeg er greit uten å føle at jeg ofrer noe? Mm. Er du forelsket? Uh, nei, jeg er ikke forelsket. Uh, jeg, det er et, uh, faktisk et, et lite stykke igjen. Uh, jeg har følelser for ham, jeg er veldig glad i ham. Men det er blitt så mye hverdag at det har lagt litt demper. Mm. Hva sier han til det, da? Han sa akkurat det samme. Han sa at han ville ikke si det til meg fordi han var redd for å skremme meg vekk. Men han sa at han heller ikke er blitt forelsket. Og at han var redd at han ikke skulle bli det. Nei. Mm.